Vi tenker gjerne at private eiendomsretten bærebjelken I kapitalismen. Du får lov til å eie frukten av ditt arbeid, og slik blir vi alle rike av. Men privat eiendomsrett står også I veien for en dynamisk økonomi. For selv om du eier en fabrikk, eller en hytte, eller en bolig, så det ikke sikkert at du vil bruke disse ressursene på en best mulig måte. Det kan hende andre som flinkere enn deg til å ta disse ressursene I bruk. Den første ideen fra boka Radical Markets at du skal I et offentlig register få lov til å sette verdien på alle eiendelene dine. Og ut fra dette registret så vil en formuesskatt bli beregnet. Så for eksempel så kan jo jeg da sette boligen min til 10 000 kroner for å slippe en dyr formuesskatt. Ulempen med dette her at alle da kan kjøpe boligen som jeg har satt til 10 000 kroner for nettopp 10 000 kroner uten noen type forhandling. Så det jeg må gjøre å sette verdien på boligen min til den verdien jeg faktisk villig til å miste boligen til. Og slik vil vi nettopp både sikre at folk gir en ærlig verdi på det de eier, men også da sikre at vi skaffer noen inntekter til fellesskapet. Det vil også gjøre at de da som verdsetter boligen min mer enn det jeg gjør, vil kunne få ta over den. Samme hvis jeg en bedrift som jeg verdsetter bare til 20 millioner kroner, og noen andre verdsetter den bedriften fordi de tror de kan tjene mye mer penger enn det jeg gjør, til 30 millioner, så kan de kjøpe den av meg. Og på den måten så får vi et mer effektivt og et mer rettferdig samfunn.